Ja, det er vanskelig. Det står mellom Fahadun og Familiar Libyans. Men må du si for jeg må nesten ta med den her da. Jeg tror det var første World Cup seier og at det var på en måte en min revansje seier etter å ha blitt utelatt fra OL i Torino, så var det ja, husker jeg da. For meg så var det vanvittig stort å vinne et verdenscuprenn som junior. Jeg gikk mot dem som jeg så på som store forbilder, ja, men og samtidig så var det vel mange som absolutt ikke håpet at jeg skulle vinne, så det var en seier som smakk godt. Ja, da må vi ta 3 mil fra Oslo, ettersom det var det var et mesterskap der det knyttet seg store forventninger, og der og som i alle mesterskap så er det vanskeligst å ta det første individuelle gullet. Det var mye press, og jeg har lagt mye press på meg selv, så det å vinne gullet, det senket mange skuldre, og det var en av suksessene til at det gikk så bra, tror jeg, både på stafett og 5 mil, at jeg klarte å vinne. Men jeg hadde ingen god dag ennå. Det var egentlig en tung, sånn halvtung dag, så da smaker det godt å klare å kjempe seg inn til et gull. Det blir nok første individuelle VM-gullet jeg vant i Liberec, ettersom det var en stor lettelse, og det første VM-gullet var litt spesielt. Og det som er vanskelig til å ta, så det husker jeg spesielt. Det var en ekstrem stor lettelse å klare det. Og her også var jeg fortsatt tung, at jeg var et favoritt på noen øvelser, så det var godt å være utfordrer, og ja, det var en jeg hadde en veldig god dag på skøytedelen. Så den får en fortsetning på tredjeplass da. Nummer 2, det blir da først ja, OL i Vancouver, 5 mil der. Etter en litt trå start så kom vi tilbake, og jeg plutselig vant teamsprinten. Og etter duatlon, som kanskje var min sterkeste mulighet til å vinne et individuelt duatgull, så vi det mørkt ut med tanke på å klare det, men ja, 5 mil av det egentlig var litt sånn overraskende at jeg skulle vinne. Så sterk som mange har vært i klassisk året, spesielt Bauer, mange vinner at han skulle gå ifra. Så det var det blir nok en klar nummer 2. Det her er målgangen fra 5 mila i VM i Oslo. Vant, fikk komme noen meter foran Vilek Sjanin, som var fryktelig sprek på slutten. Den havner nok ikke på pallen, tror jeg, men den havner nok på en god fjerdeplass da, hvis jeg skal legge den på historielinja.